Under den kalde krigen så er det USA og USA sitt syn på kapitalisme, altså at markedet bestemmer, folk har stor frihet, staten bestemmer bare litt, og tankene til Sovjetunionen med kommunisme og sterk statlig styring, det er lite frihet, og folk jobber hardt uten å få så veldig mye igjen for det. Samtidig så sier kommunistene og Sovjetunionen at dette er en god løsning, fordi det blir helt likt mellom folk. Det skal være like muligheter, og man skal få likt betalt, uansett hvilken jobb man gjør. De sier yte etter evne, altså jobbe så mye du kan, og få etter behov. Altså du skal få det du trenger, du må gjøre det du kan, men du skal få det du trenger. Og disse to tankene, de står egentlig i stor kontrast til hverandre. Det er ikke så lett å jobbe sammen hvis man har sånne tanker som er helt ulike. Fordi USA var redd for at hele Europa skulle bli kommunister. Det ville være veldig vanskelig for USA sin økonomi. For hvis hele Europa er kommunistisk og ikke kan handle fritt, så får ikke USA kjøpt og solgt varer til Europa. Og det er nok en del av bakgrunnen for hvorfor USA etter hvert kommer med forskjellige økonomiske hjelpeløsninger til Europa. Etter 2. verdenskrig så har USA en president som heter Truman, og han lager etter hvert det som blir kalt Truman-doktrinen. Truman-doktrinen er at USA gir pengehjelp til land i Europa som er med på å kjempe mot kommunismen. De vil passe på at kommunismen ikke kommer lenger inn i Europa, at ikke flere land blir kommunister. Og en del land får penger fra USA for å kjempe mot kommunismen. Det heter da Truman-doktrinen. Men da vi hadde om velferdsstaten, så snakket vi også om Marshallplanen, som også er økonomisk hjelp fra USA. Men Marshallplanen, det er ikke så mye om å kjempe mot kommunismen, som det å hjelpe til å bygge opp landet igjen etter krigen. Og det gjør kanskje USA for å passe på at økonomien kommer i gang, og at man kan kjøpe og selge varer med land i Europa. Marshallplanen snakket vi også om da vi hadde om velferdsstaten. Og Marshallplanen er økonomisk hjelp som USA gir til land i Europa for å hjelpe til å bygge opp landet så det kan starte å få en god økonomi og på den måten handle med USA, kjøpe og selge til USA. Så det styrker næringslivet både i Europa, men også i USA, så det er bra for USA å gi den hjelpen til Europa. USA, Frankrike og Storbritannia jobber sammen med delene som de kontrollerer i Tyskland. Og Marshallplanen, pengene som de får fra Marshallplanen, bruker de inn i det vesttyske eller deres områder av Tyskland. Det gjør at det etter hvert blir stor forskjell på de delene av Tyskland, fordi USA, England og Frankrike sin del, de får penger fra Marshallplanen, men delen som Sovjetunionen styrer over, de nekter å ta imot penger fra USA. Berlin ligger inne i den sovjetiske zonen, eller den sovjetiske delen av Tyskland. Og de fire seiersherrene har bestemt at også Berlin, altså hovedstaden i Tyskland, skal deles i fire. Men når Sovjetunionen etter hvert nekter de vesttyske maktene å komme inn til, for de får ikke lov å kjøre over grensen inn til Øst-Tyskland og inn til Berlin, så blir det problemer. For hva skal de som bor i Vest-Berlin, eller den delen av Berlin som USA, England og Frankrike kontrollerer, de får ingen varer, de får ikke mat, de får ikke klær inn til seg, fordi Sovjetunionen nekter at de skal bruke veier eller tog. Og da blir løsningen at vesttyske, eller de som bestemmer over Vest-Tyskland, USA, Frankrike og England, de lager en luftbro. Altså, de flyr inn og dropper ned matvarer og drikke og alt som de som bor i den vestlige delen av Berlin trenger.